President, jeg registrerer at heller ikke statsministeren er i stand til å komme med et eneste eksempel på initiativer som regjeringen har tatt til å følge opp det regjeringen ser på som et mål. Men hadde statsministeren vært en liten friskus, så hadde hun sitert sin klimapolitiske talsperson i DN på lørdag, som mente at Norge må forurense mer for å få de globale utslippene ned, sitat slutt. Sikkert et budskap som hadde skapt god stemning i Paris. Og derfor så forutsetter jo at han er enig med Nikolaj Astrup og ikke mener at han burde passet munnen sin. Så derfor spør jeg om, i Høyres verden, hvor mye må norske utslipp øke for at verdens utslipp skal gå tilstrekkelig ned til å gå, nå 2-gradersmålet? Statsminister Solberg. President, jeg skjønner at det er et retorisk spørsmål. Men det er jo et politisk poeng som vi hører i mange situasjoner at utslippene i Norge er mindre av et eller annet, og derfor bør vi produsere mer av det. I dag står det på trykk i Nasjonen om landbrukssektoren i Norge, at vi bør produsere mer rødt kjøtt i Norge for det har mindre utslipp enn hvis vi kjøper det fra andre land. Jeg tror Nikolaj Astrups gode poeng er at vi er gode på teknologi, vi er gode på å være effektive i produksjonsmetodene, og det er på noen områder sånn at hvis vi produserer mer, så har det en totaleffekt på verdens utslipp. Men så er det en rettferdighetsbit i dette som jeg er opptatt av, at det vil være noen land som da ikke er like effektive og like gode, som da vil få oppleve det som relativt urettferdig at et veldig høyt utviklet teknologisk land, så derfor produserer kanskje mer effektivt, ikke klarer altså skulle overta all produksjonen på et område. Derfor er jeg ikke nødvendigvis enig i at det er svaret på det, men på noen områder så må vi være flinkere til å se etter effekten enn av selvpiskingen i norsk miljø, i norsk klimadebatt.